Det er den erfaringen man har med politiet. At de bryr seg ikke om det du utsettes for. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Så var det nye, sånn blåmandag, med norske temperaturer. Det ser ikke ut som det regner i natt, men tåke er det i alle fall. Det er vel en sånn dag hvor det er grunn til å stikke fingeren litt i jord og prøve å finne ut hva verden skal gjøre med denne bloggen, som stadig blir mindre og mindre populær. Ja, det er jo noen unntak, og det er jo noen videoer som blir relativt mye sett, men på det jævne ligger jo seertallet betydelig under 20. Og alle som drev og kommenterte før i tid har jo stort sett sluttet med det. Jeg trodde Ragnar Kisten var morsom når han sendte den derne sangteksten «Intet nytt og noe på parabolen». Men han følger jo ikke opp, da han har ikke skrevet noe mer siden. Så jeg lurer på om han var ment rent ondskapsfull, jeg. Og hvis dette du ser på den teksten som ondskapsfull, så er han jo virkelig det, da. Og så litt out of context, for jeg har ikke snakket om Åse Kleveland på lenge. Det er greit nok at jeg vet at hun er skikkelig ondskapsfull, men jeg har ikke snakket om henne på lenge. Og det er ingen som kan fordra eller forlange at jeg skal kunne like et så ufordragelig kvinnfolk som Åse Kleveland. Går ikke an å forlange det av meg. Ja, velkommen til Kaffebloggen. Jeg er rett og slett provoserte. Det første jeg gjør når jeg slår på NRK-trollet, er å få høre at det er noen som er så glad. De er så glad, de er så glad. Ok, tenkte jeg, er det noen som har funnet på verdens beste vaksine? Er det slutt på korona nå? Nei, Norge har vist vunnet en fotballkamp i dag. Så nå skal alle være så glad på grunn av at Norge har vunnet en fotballkamp. Nei, det var håndballkamp. Ja, ja. Det er jo enda mindre interessant. Altså, jeg vet at det er noen som liker fotball. Bare ikke kvinnefotball, for det har de jo begynt å sende. Men håndball, ærlig talt, så skal jeg være glad. Men for å sette over til en annen pessimist, over til Santa Fe. Langt der vest ved Santa Fe. Nå, kjønn, ja. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Har ytringsrommet blitt trangere i Norge i 2020? Det spørsmålet skal vi stille nå.
Den siste tiden så har vi hatt en ganske opphetet debatt om det som kalles blackface, altså hvite som maler seg svarte i ansiktet. 2020 har også vært det året der Black Lives Matter ble et vanlig begrep, og Kunstakademiet ble jo for eksempel rammet av en debatt om avkolonisering og strukturell rasisme. Og vi har fått i studio Adele Mathesson Mestad, du er direktør ved Norges institusjon for menneskerettigheter, som det heter nå. God morgen. God morgen. Har den offentlige samtalen blitt mer aggressiv i 2020? Vi ser i hvert fall samfunnsdebatter som hardner veldig til. Altså det er jo da særlig debatter om klima, migrasjon og rasisme som drar opp temperaturen på debattene veldig. Og vi ser jo også at i kommentarfeltet og sosiale medier så er tonen veldig hard. Og veldig mange av disse hatytringene vet vi jo at kan presse folk ut av debattene. Og så er det jo det, tror jeg, som er kanskje den mest vesentlige bidragsyteren her, er jo at algoritmen i sosiale medier fôrer uenighet og fremmer det veldig sterkt. Sånn at tilsynelatende så er debattene blitt veldig mye hardere, men om det reflekterer at holdningene er blitt mer avvikende, altså at samfunnet er blitt mer polarisert, det er jo et litt annet spørsmål. Men på hvilken måte kan et trangere ytringsrom påvirke ytringsfriheten? Det man alltid er redd for når man snakker om ytringsrommet på den måten, er jo at disse fenomenene som vi snakker om her, med liksom cancel culture, identitetspolitikk og no platforming-diskusjoner, at det kan virke nedkjølende, at folk vil betakke seg fra å delta i debatter, fordi man på en måte har beveget seg fra en tanke om at det er helt greit å være uenig om man diskuterer sak, til at man går etter spilleren og ikke etter ballen, da, ikke sant? At man sier, ok, fordi du mener ting X eller Y, så må du ut av diskusjonen, da får du ikke lov til å delta, i stedet for å si, jeg er uenig med deg, det er et gode, diskusjoner er en bra måte å belyse uenighet på, som jo er liksom hele ytringsfrihetsfundamentet. Uenighet bringer samfunnet fremover, uenighet er nødvendig for at vi skal få den sannhetssøken som er en av ytringsfrihetens grunnleggende begrunnelser. Da. Mm. Ja, du mener at deler av rasismedebatten har blitt subjektiv. Hva mener du med det? Nei, det man ser er at noen enkeltpersoner eller grupper forsøker å trekke noen absolutte grenser i sanda for hva det er lov og ikke lov å si, ut fra en slags ja, mer subjektivisert oppfatning av hva en ytring betyr, i stedet for at man ser på ytterens intensjon og konteksten for ytringen. Den siste blackface-diskusjonen er et godt eksempel på det. På den ene siden så har du Espen Eckbo som sier at intensjonen med dette var egentlig bare å lage et mangfoldig karakterrom hvor alle typer grupper er representert. Det var ikke ekskluderende ment. Versus de som mener at blackface er diskriminerende alltid, uansett. Og med den siste tilnærmingen så vil det jo bli krevende å være komiker, fordi du da hele tiden vil måtte forholde deg til at folk kan forstå ytringen din annerledes enn det du har ment. Og da vil jo det kunne føre til at komikere blir mer forsiktige. Og det tredje må i så fall være å forstå hverandre i beste mening og ikke tillegge hverandre intensjoner som vi ikke har, fordi verden er vanskelig nok som den er. Det synes jeg var godt oppsummert. Takk Adele Mathesson Mestad, direktør ved Norges institusjon for menneskerettigheter. God morgen, her er været fra Strømmen, og det er blitt mandag. Ja, litt grann å trekke mikrofonen, men det overlever dere nok. Ja, først en liten rettelse. I går så sa jeg at solen snudde, men jeg trodde det var 21. i går, men det var det jo selvfølgelig ikke. I dag er det 21. så solen snur i dag. Ja, litt over klokka 11 i dag. Så jeg beklager det. Dagens vær. Ja, rundt en 5 grader, og nattemperaturen ligger vel på rundt 3. Men det kommer nok til å synke etter hvert nå. Det nærmer seg mot jul, og så vil stige igjen til jul. Men vi får se. Vinden er ikke noe særlig. Det kommer fra sør rundt en 3-4 meter i sekund. Så sagt så får vi ikke se sol, og det blir heller ikke noe regn for i kveld, men om det blir sånn som dere ser akkurat nå. Ja, ok. Ha en riktig god dag, så snakkes vi. Hei, hei.
feirer Halloween og vi feirer jul, og det burde vel strengt tatt holde, men stopp nå litt. Det de som mener at flere også bør feire vintersolverv. Inger Margrethe Møllen en av dem. Hun oppfordrer alle kundene i dagligvarerbutikken der hun jobber om å tenne bål i dag og feire at vi går mot lysere tider. Det solsnu da. Og den feirer jeg. Da snur sola og går rett vei igjen. Ja, så det er jeg litt opptatt av. Hvordan kan man feire den dagen da? Ut, ha bål, ja, grille pølser og treffes en del folk. Og, ja, sånn i stedet for Sankte Hans, for da går jo feil vei. Også nå å stoppe all flytrafikk fra Storbritannia, slik veldig mange andre land har gjort, på grunn av koronasituasjonen i England, i Sørøst-England spesielt. Det fortalte helseminister Bent Høie i Nyhetsmorgen litt tidligere i dag, og det jo på grunn av frykten for dette muterte viruset, som altså mye mer smittsomt. Halvard Sandberg, reporter her i NRK, som følger koronapandemien veldig tett. Kan du forklare oss hva vi vet om dette muterte viruset? Vi vet at det veldig annerledes enn andre virus vi har sett. Altså det skikkelig annerledes. Altså det som en veldig fjern fetter fra Amerika plutselig har møtt opp på scenen. Altså de har ikke sett at et virus plutselig har blitt oppdaget som så forskjellig fra de andre. Og den har 14 mutasjoner, og flere av dem i den der kroken, disse der spikene, de røde utstikkerne på viruset, som viruset bruker til å sette seg fast i kroppen. Så det meget god grunn til å tro at dette viruset mer smittsomt enn andre virus. Og hvis du har et mer smittsomt virus, så trenger du hardere tiltak for å få kontroll på det. Det jo regelrett galskap at det fremdeles lov å reise fra England til Norge med fly. Altså, de fleste fornuftige land i Europa de har umiddelbart stoppet all landingstillatelse for fly fra England. De får ikke lov å gjøre det. Men Norge de har jo alltid insistert på å være annerledes land. Så der skal det bare takles med frivillig karantene. Det var en pressekonferanse Høie skal ha senere. Jeg tror han blir presset til å stenge grensene til England. Jeg får noe håp av det. Christian skrev at han syntes det var synd at det var så lite videoer av vatten i kanalen her. Da har du tydeligvis ikke sett værkanalen fra i går, for der var det i hvert fall mye vann i kanalen. Men mens vi venter på Høie og pressekonferansen, så kan vi jo se et lite klipp fra gårsdagens vær. Og jeg må understreke at det gårsdagens vær, for i dag det virkelig grått og trist, altså. Ja, som dere ser, så det jo blå himmel. Og praktisk talt fullstendig vindstille. Jeg kan ikke merke at luften beveger seg. Men selv om det ikke noe særlig med skyer, så ikke solen sterk nok til at det blir noe varme ut av det. Dessverre. Både for oss og for alle som driver med restauranter og barer med uteservering.
Ja, det er ikke akkurat på noen måte uventet da, men på bar Las Tres Ventes sitter det ikke en sjel på uteserveringen. Det er for kaldt. Selv om det er sol. Ja, da skal vi egentlig bare gå tilbake igjen. Ut på plenen, tenkte vi. Få litt sol på oss. Her er det noen riktig vakre palmer. Jeg står vel kanskje litt for nær dem til å få et skikkelig bilde av dem, men de er virkelig fine. Noen av Meridas fineste, nok så korte palmer. Det har jo regnet nok så mye de siste dagene. Og vi pleier jo bare å ha en sånn smal renne med vatten her. Men nå, ja, det er ikke akkurat noe rekord da. Men relativt mye vatten i kanalen i forhold til normalen. Det får vi si. Det pleier ikke å være så mye vatten her. Vi har tidligere sett at vatten har gått over betongkanten her. Det mangler jo mye på det nå da. Men allikevel så er dette en uvanlig høy vannstand til å være Rio Albarecas. Så nesten pleier å være, ja, nesten er en arroyo. Kalt, det er vel ordet. I dag også kaldt, for det står 9,6 grader. Jeg hadde egentlig tenkt å gå og spise middag i dag, men går det 9,6 grader, det frister ikke, jeg får se. Det er nå en stund til pressekonferansen til Høie, så jeg tenkte vi kunne ta en tur med Ranveida Rådås mens vi venter. Yeah, God, oh, yeah, my God.
Кристине погоня, Врадня корис фенгари, На миг норизис пья стигри, Опонос на It's a film, movie. Ah, oh, it's a film, movie. Yeah, I think it's the photo. No. And I go, I wait you next year, you come back with your wife, quickly. Thank you. Very good, that is perfect. You say there is one woman to wait you in Rhodes. Bye-bye. Bye. Thank you very much, nice dream. Thank you, next time. Bye bye. Bye bye. Thank you. God formiddag og velkommen til denne ekstra sendingen fra NRK 1, hvor helseminister Bent Høie om få sekunder skal gjøre rede for de nye innreiserestriksjonene fra Storbritannia. Dette kommer i stand etter at det har vært virusutbrudd og et mutert virus i oppdaget i Storbritannia, som anslått å være 70% mer smittsomt enn andre typer av koronaviruset. Og det altså nå klokken 10 at helseministeren skal si noen ord om dette her, og så kommer vi til å få stille han spørsmål i etterpå. Så da overlater vi ordet til helseministeren på podiet her. Før i tida, før de store flate skjermene og DVD-spillerne kom med god kvalitet, så sa vi jo at film best på kino. Men, på å si, det det jo ikke lenger. Film best hjemme, da slipper du å kjenne på parafymen til de som sitter med siden av deg. Det kan ofte være temmelig ubehagelig på kino. Men til NRK så må jeg jo bare si at pressekonferanser best med lyd. Og de fikk aldri orden på lyden skikkelig i løpet av hele pressekonferansen. Men det gikk noe an hvis du var velvillig innstilt og få med deg hva de sa. Og det de har gjort da halvannet døgn for sent. Så har de stengt for flygninger fra England. Og det skal være bare i to døgn. Men det kan vurderes lengre. Det må jo være i hvert fall mye, mye lengre. Altså, det der med viruset fra England, det vil vi jo ikke ha. Ja, jeg sitter her og lager kaffeblogg igjen, jeg. Hver eneste morgen så tenker jeg at, så jeg lager kaffeblogg i dag for et ork.
Det jo ikke vitsig, og ingen som ser på det. Så sitter jeg og ser her på videostatistikken, og det faktisk noen, ikke flertallet, men noen få av de siste bloggene mine som har fått flere hundre visninger. Uten at de har fått særlig mange kommentarer, men det går ikke an å klage på flere hundre visninger. Men det jo ikke gjennomsnittet, de fleste ligger jo mer rundt enn 15-20, så det gjør det. Jeg kan jo fortelle litt om hvordan det ligger an totalt sett. Jeg har to videoer med over 1 million visninger. Den ene er så vidt over millionen, den andre er over 1.400.000. Mellom 200.000 og 1 million har jeg ingen. Men mellom 100.000 og 200.000 er det 3 videoer. Så har jeg ingen mellom 30.000 og 100.000. Men mellom 25.000 og 30.000 har jeg en. Mellom 15.000 og 25.000 er det 4 videoer. Og så er det jo noen videoer som har noen 100 visninger. Men sannheten er at av alle mine videoer så er gjennomsnittet avspillinger. Altså de aller fleste da, det som drar det opp, det er jo de 2 videoene med over 1 million og sånt. Men hvis du ser på enkeltvideoene, så har de fleste videoene mindre enn 10 avspillinger. Svært mange har mindre enn 5 avspillinger. Så hver eneste morgen så føles det så helt forgjeves å skal lage en kaffeblogg. Jeg vet jo at folk ser jo ikke på blogger som er mer enn 15 minutter. Alle sier jo det. Maksimalgrensen må være 15 minutter. Og hvis du lager en videoblogg på 2 timer, så er jo det mer som å lage en slags linær TV. Ja, noe som ikke er helt passende på YouTube. Så formatet passer rett og slett ikke. Jeg er jo imponerende at det er 3 stykker nå som nå har gått over 100 visninger i løpet av den siste uka. Så det gir jo litt motivasjon da, det gjør jo det. Men så er det alle disse her som driver kommenterte før, som jeg ikke ser noen ting til. Det gjør meg litt trist. Sånn som for eksempel jeg snakket om Ragnar Kvisten som skrev veldig mye kommentert han før, han bidrog med mange kjekke innslag og, men på et eller annet tidspunkt må jeg ha sagt et eller annet som han har oppfattet som kritikk av han eller et eller annet, altså vi er jo enige om at det er lov å være uenige, det har vi jo alltid vært på denne kanalen, altså uenighet det er jo ikke noen problemer med, vi trenger ikke være enige i alt, men siden i sommer så har det jo vært helt stilt ifra han, og så sendte han meg en sangtekst som jeg syntes var temmelig morsom. Jeg tenkte han var enormt ironisk nå. Jeg prøvde jo å synge han litt, men det forstod jo vel til og med Ragnar Kvisten at jeg aldri ville komme til å gjøre. Men det er ikke noen unnskyldning for Ragnar Kvisten å ikke gjøre det. For selv om han er tenor, så har han sunget bass. Så han kan synge like stygt så Åse Kleveland, så han kunne sunge den intet nytt under parabolen. Men han har ikke kommentert noen mer på siden, så jeg vet ikke hvordan jeg i all verden kan ha trødd han på tetene. Og det er tydeligvis veldig mange andre også, som var trofaste seere og kommenterte mye tidligere. Jeg ser de aldri i kommentarfeltet, og det må jo bety at de har sluttet å se på. Men som jeg sier da, altså, jeg lager jo noen forferdelig lange videoer. Og det er jo som å se en spillefilm hver eneste kveld. Du får ikke tid til så mye annet. Så jeg kan jo delvis forstå det. Nei, jeg må prøve å få lagt et format som klarer å få begrenset spilletiden. Og da er jo ikke akkurat tingene å ta med musikk, for eksempel, sånn som jeg har tenkt å gjøre nå.
Denne her sangen her fra Phantom of the Paradise, en film av Brian De Palma. Beauty and the Beast heter den. Den beskriver veldig mye de følelsene jeg har når jeg ligger i sengen om morgenen og lurer på, eller ikke lurer på, for jeg helt sikker på at det, jeg orker ikke lage en kaffeblogg i dag, men så blir det regnet likevel. Ikke alltid har like godt humør i seg. Noen ganger er det jo direkte plagsomt negative. Jeg må jo si at jeg sa jeg skulle vise noen flere klipp fra Sevilla, men når jeg sitter og ser på dem, så er det jo så negativt at jeg får vondt i magen selv av det. Men det er i hvert fall tilgjengelige nå, så dere kan jo se dem, de som vil. Så det som jo er problemet, at det ble jo mye, mye verre. Altså, jeg spådde all slags elendighet som ville komme til å skje i som konsekvensen av dette viruset, men det har jo blitt mye, mye verre. Men se det dere, de som har lyst. Nei, nå får dere høre den sangen som beskriver hvordan jeg føler meg i sengen om morgenen, den dagen jeg helt sikker på at jeg orker ikke lage kaffeblogg i dag. Det hver dag, det omtrent. Is it only in my mind, or is it someone calling me, someone I failed and left behind? To work it out, I let them in. All the good guys and the bad guys that I've been, all the devils that disturbed me and the angels that defeated them somehow, come together in me now. Face to face I greet the cast, set in silence we begin, companions in an empty room, I taste their victory and sin. To work it out, all the good guys and the bad guys that I've been, all the devils that disturbed me and the angels that defeated them somehow, come together in me now. Close enough to see
to working out, I let them in. All the good guys and the bad guys that I've been. All the devils that disturb me and the angels that defeated them somehow. Ja, det var før I tid, og det. Nå må jeg si at film vel best når du kan se den hjemme I din egen stue på en stor skjerm med slippe høre på knittring I sjokoladepapir, og du kan ta deg en pause når du passer. Sorry, Geir. Jeg vet du ikke begeistret for sånne tanker. Randvei skriver at du koser seg med kaffebloggen. At det I går kveld var 10 plussgrader her, og ikke noe så lenge jul. Gubben har fått 3 på fot. Men hun sier at det bare knuser for riktig jul. Hun har lyst på julevær. Det betyr jo da snø. Det har ikke jeg lyst på. Men smak og behag. Du ser at jeg I Spania, så det like kaldt her, så der oppe I Norge. Ja, det litt spesielt. Det er ikke bare kos, for å si det sånn. Det var morsomt å høre om jeg snakket spansk I pengekrangelen. Ja, var det noe pengekrangel? Kan jeg ikke helt huske. Jeg skal at det med... Du vet... Det som skjedde da, det var jo at jeg fikk en sånn forunderordning om at... at det kom til å skje noe helt sinnssykt med kronekursen. Så jeg tok jo ut så mye kontanter og hadde muligheten til det da. Så hadde jo... flere tusen euro I kontanter. Men jeg kan ikke huske at vi kranglet noe særlig om det. Ja, Mia igjen, ja. Lengte til Rodos. Sier takk for kjempekjekt program. Takk for kjekt program. Også en masse fine hjerter. Jeg vil si takk for det, Randvei. En av de smittete på den russiske tråleren I Bergen død, kom det akkurat pustvarsel om nå. Mens jeg på jakt etter å finne en kommentar som Knut skrev til gårsdagens kaffeblogg, som til Ove. Knut skriver, Ove Dag, det var jo helt Peter Jackson. Ja, du har vel sett yndlingsfilmen min, Bad Taste. Hvis ikke så anbefaler jeg den. Det gjør jeg også. Den gammel, men like morsom I dag.
Filmen ligger i sin helhet på YouTube, skriver Knut. Det lurer jeg på om det kan gjelde Brain Dead også. Det også en sinnssykt morsom Peter Jackson-film i hvert fall definitivt samme sjanger, altså Bad Taste. Altså en komisk blaster er vel det man må kunne kalle det for. Jeg får vel gå uten tur og ta noen værbilder. Kanskje vi går og spiser lunsj ute. Kan jo ta bilder av det eventuelt. Sitte her og vurdere det litt. NRK-trollet sender rettssaken mot Petter Northug. Noe som interesserer meg like mye som hvordan Åse Kleveland føler seg. Det, ja, hvis jeg visste at du følte seg dårlig, så ville jo det for så vidt vært et pluss for meg, da. Men for å si det sånn, jeg driter inn ved verdens minst interessante menneske på mange måter. Men når du først har brakt det på bane, Ragnarkisten, det er ikke noen stort jævligere mennesker i hele verden enn Åse Kleveland. Men jeg gidder ikke ta den diskusjonen, det var du som brakt den på banen igjen. Men hun er forferdelig, altså. Hun har ingen forståelse for det hun holder på med. Hun forstår ikke konsekvensene av det hun gjør. Og hun har aldri tatt kontakt med meg for å be meg om unnskyldning en gang, altså. Hun må jo ha fått med seg kritikken min av meg. Det ville vært merkelig hvis hun ikke hadde. Men hun har aldri forsøkt å ta kontakt. Nei, vi skal ha noen hyggeligere ting. Jeg sa jeg orket ikke disse Sevilla-greiene. Men jeg har jo litt lyst også, da, for så vidt. Jeg skal se om jeg gjerne kan klippe sammen noen utdrag, for det er rett og slett for mye. Ja. Knut kommenterte en av de gamle videoene med at dette her var så mørkt, at det var jo egentlig var på en måte tragikomisk og ga det sånn thumbs up, men ja, tydelig at han var enig i at det var veldig, veldig negativt. Men sannheten er at det ble jo bare mye verre enn det jeg spodde. Det er jo det som er litt enda tragisk, mer tragisk, ja. Nei, men skal da se noe koseligt, sånn, mer eller mindre koseligt. Det er jo litt sånn karantene-avstandsgreier, dette også. Men vi tok en tur til Medellin, opp til borgen i Medellin. Og etterpå så spiste vi kylling. Jeg tenkte vi kunne se det nå. Så ser vi hva som kommer etterpå. Om det blir en tur ut eller hva det blir. Det har regnet fullstendig grått ute da. Og ja, dere så jo nettopp temperaturen var ikke høy. Vi får se. Men nå kommer altså Medellin for noen måneder siden, da at hun kom helt i starten. Ja, så har vi tatt turen til Medellin. Dere ser her på kartet, stranden i Medellin. Der vi om en liten stund har tenkt å spise kylling. Jeg skal ikke filme det om igjen, for det har vi jo filmet allerede. Det var mye kjekt å se i Medellin. Midt i sentrum er det ganske, ja, blant annet en statue av Hernán Cortés, plaza og en god del fine monumenter. Og så har du disse her og tre det her da, som egentlig bare kan snu oss for å se. Ja. Vi er på det stedet der nå. Vi har tenkt å gå litt oppover. Det nederste her med parkeringsplassen, det er jo da Iglesia de San Martin. Som skiltet viser.
Og borgen, den ligger jo på toppen her. Kjerken bak meg, den som vi visste helt i starten, den er bygd oppe på et romersk krater, faktisk. Men der er et romersk krater rett oppe i høyget her med siden av den kjerken, som de har begynt å ha forestillinger på. Jeg vet ikke om de skal ha det i år. Ja, den kjerken der det er jo den som er bygd opp på et romersk teater. Que barbaridad, ville man sagt på spansk. Det går vel an å forstå det på norsk. Midt i bildet nå er plazaen. Og der står en av conquistadorene på sokkel. Jeg mener, at det står på sokkel, det er jo litt løye. Man kan enda ikke se det romerske teateret, det ligger bakom trærene der. Får vi legge den best utsikt til det oppi fra borgen, slottet, kall det hva du vil. En sånn rart sobehob av masse rare ting det der. Det romerske teateret er skjult bakom et veldig stygt gjerde. Et av de styggeste gjerdene jeg har sett. Så vi får ikke sett noe mer av det herifra, fra dette nivået. Vi fikk vite av en turistguide her at hverken museet eller det romerske teateret er tilgjengelig nå. Men på mandag, da skal de åpne det. Så da går det an å gå inn for de som tør. Det blir jo sånne avstandsregler selvfølgelig, og ja, ikke for mange innom gangen. Jeg tror ikke vi stiller her på mandag. Og man kom så høyt at vi ser Playa de Medellin og den store åpne festplassen, oppstillingsplassen for bobiler rett bakom. Oppstillingsplassen for bobiler skal visst nå gå på åpne på mandag. Det har visst noe med den nye fasen å gjøre. Fase. Ny. Normal. Uff. Normal. Og for et sobehop. Jeg har satt opp noen irriterende sikringsgjerder her, som ikke var der før. Så ødelegger litt av utsikten. Og det er sånn som det blåser i kastene. Det er sikkert verre når vi kommer opp. Nå skal jeg gjennom denne trange passasjen her nå. Sjansen for at vi treffer noen er vel veldig liten, da. Vil jeg tro. Voldsomt vind. Ja, jeg kan ikke hjelpe for vinden, dessverre. Og ikke kan jeg legge på lyd heller når jeg skal redigere dette på stranden på Medellin. Så, jeg får bare ha med vindstøyen og push-varslinger på klokka det hele. Her ser dere det romerske teateret i Medellin. Ser det relativt bra. Og så den kirka som inneholder museum. Ja, så sentrum av Medellin og Rio Guadiana og nå midt i bildet Playa de Medellin. Vi kan jo snikkikke litt inn porten. Her er det virkelig en rar blanding av forskjellige stilarter. Bygget litt av romere, litt av muslimer, litt av kristne, litt av en hele bråte med forskjellige mennesker av forskjellige årsaker og tro.
rett ned forbi her. Går en bymur. Ikke hvor mye man kan se av den, jo faktisk ganske mye. De har klippet den fram. Pleier ofte å være helt skjult av gras, men nå er den ganske synlig faktisk. Ja, ser du bymuren, er vel gjerne ikke så mye å filme. Så jeg tror vi bare går tilbake til bilen og så kjører vi til det stedet som er der. Nei, bomma. Der er det, midt i bildet. Det er så mye sol her at det er lett å bomma. Nå skal vi der til. Ja, her har vi nå ankommet til Noahs Ark. Og jeg har jo sagt at det fra mandag av så er det såkalt nye normalen. Så det vil si at du må forhåndsbestille bord. Og så kan du kun sitte der i tre timer, alt i alt. Gjelder fra neste, ja da, den nye normalen. Ikke helt glad i den ordningen da. Men jeg tror ikke de heller er, for det vil jo utvilsomt redusere omsetningen deres. Nå vil jeg høre litt på Jensen-saken. For det er en god stund til vi får kyllingen ennå. Jeg sitter her og hører på Jensen-saken. Jeg sa vel, jeg tror i hvert fall jeg sa det, at han kunne ha kommet opp i 65 millioner kroner, den saken. Men jeg hører på han nå, og jeg leser meldinger fra VG. Og den har kostet minst 67 millioner kroner for en rettssak om noe som skulle ha vært lovlig. Ja, nå begynner det å nærme seg matservering her. Og det er mye å høre på enda, så er det lenge til jeg kan begynne å redigere dette. En lure ting de har gjort her, det er av hensyn til smittevernet, så er det, ja, hvis du ikke har en smarttelefon, så kan du få utlevert en meny i en plastikkpose, som du også skal levere den inn i, så blir den lagt til desinfisering. Nei, dette er menyen. Så hvis du tar en screengrab av dette, så får du vite hva de serverer her på Noahs Ark. Og her vaskes alt. Men det er jo litt betryggende. Ja, det er ikke det at jeg har tenkt å lage samme video som sist, da. Men det er bare så godt at jeg kan ikke, det går ikke an å la være å vise det. Det er bare Kentucky Fried. Det er godt det også, men på en helt annen måte. Og så er det en liten genialitet. Vent, jeg skal fortelle hva jeg heter Rykstrøm. Ja. De som har smart litt i farve, en pølse på Katalonia, ja. De kommer aldri til å glemme det. Nei. Tenk nå på medistepølse. Ja. Den er litt møttende, men tenk den beste medistepølsen du noensinne har smart med, som blir litt røykt i smaken. Ja. Wow. Nei, bok til farve. Bok til farve er mat fra himmelen. Det er pølsen fra Katalonia. Men det er jo, skal vi si kyllingen som teller.
Nei, det er sant det, altså denne katalanske pulsen der borti fara. Jeg tror aldri jeg har smakt en så god pulse. Så det er litt, vanligvis litt større stykker. Det må ha vært blodpølse til for den. Blodpølse? Nei, nei, nei. Ærlig talt. Det er sånn som de holder på med i Guadalupe. Det er litt sånn... Der er det en... Blodsøster. Blabar. Så sier at du får en gratis blodpølse med hver eneste øl du kjøper. Jeg satt meg ned og så... Borte. Er det der en fryssel, sier jeg. Nei, det hadde verdens beste blodpulse. Ja, ja, men da har ikke jeg lyst til å være her, hvis jeg... Nei, men jeg kunne få alt annet også. Ettertid så har vi overnatta på det... På spitset der, en rekke natter og... Det var jævla med flure. Jeg kommer tilbake. Nei, du vet, jeg fikk et lite sånn kyllingbein i kjeften. Ingen skal snakke med mat i munnen. De franske potetene de serverer her med butifarra, de er jo ekstra gode da. Men det er kyllingen som er hovedsorgen. Det er sånn at du slett får tenke på hverken korona eller Jensen-sagen eller noen ting. Det er bare rene nytelse. Ja, jeg hadde vel egentlig tenkt å redigere denne videoen her på Noahs Ark, men jeg synes det å sitte og høre på Jensen-sagen er viktigere enn alt. Jeg synes det er helt utrolig at de kan dømme en mann til 21 års fengsel på bare indisier. Jeg skal ikke si at jeg ikke synes at indisiene tyder på at den er skyldige. De gjør definitivt det. Men det er bare indisier. De har ingen beviser. Dessuten, hadde hasj vært legalisert, så hadde denne saken aldri eksistert. Så det er sløseri med 67 millioner kroner. Skål. Skremmende, vil jeg si. Skål for nedleggelse av det norske politivesenet. Ja, altså hvis det er sant at Jensen er korrupt, så har det også utspilt sin rolle. Det har det gjort uansett. Jeg har spilt for litt. Ja, jeg har måttet gå halvannen time tilbake i tid for å få med dette her. Utrolig så mye sensurering der. Er det ganske stress å få med denne Jensen-saken, men jeg vil jo si at det er ganske viktig å... Få han med seg da. Så ja, jeg drikker øl og endrer. Han slider på vannvognen. Nei, han har noen mobiltelefon. Det er voldsomt så mye folk det har blitt her nå. Sånn, så mye folk at jeg synes det er litt ubehagelig. Vi er på vei tilbake igjen til Merida, etter det som kanskje blir årets siste besøk på Noahs Ark. De har jo innført disse helt sinnssyke reglene. Fra mandag har man at du må forhåndsbestille og maks 3 timer. Det passer liksom ikke helt til sånn som jeg bruker Noahs Ark. Dessuten å se folk med masker på, det er ikke noe kos med det. Så nå vi på vei hjem. Jeg hadde jo opprinnelig trodd at jeg skulle klare å redigere denne videobloggen på Medin, men jeg måtte jo høre på Jensen-saken. Og jeg vil jo si at ikke setter meg på det veldigst, men altså... Jeg synes jo også at det verker som at Jensen er skyldig, men de har ikke bevist det. Det er bare en masse indisier.
bare masse mendisier. Skal vi styre oss av... Altså, vi vet jo hvordan politiet da. Vi har erfaring med dem i kampen for kampen. Vi vet hvordan de manipulerer faktene. Sånn, derfor fremdeles asjrøykning ulovlig i Norge. Skal vi stole på noen som er så til de grader her i anstreng av vennlegget at de har sørget for at asj er forbudt i Norge? Skal vi stole på dem? Jeg vil si nei. Jeg tror Jensen uskyldig. Og ikke sant? Hasj i seg selv så uskyldig at uansett så burde han blitt frifunnet. For dette, det jo reglene. Altså, Cappelen jo på en måte en helt. Han har jo sørgt for å importere hasj til Norge. Så Cappelen en helt. Og dersom Jensen har bidratt til det, så Jensen også en helt. Det nå bare sånn jeg ser det. Da kommer vi til byen Santa Amalia. Santa Amalia, ja. 50 mennesker. Her 50 mennesker, det ikke mange som klarer å holde det. Nei, så jeg må bare si sånn at jeg ser jo hvordan politiet har fucket opp livet til mange gode kamerater i Norge. Ikke som ungdommer, men som voksne personer, så blir de stadig fucket opp. Altså, politiet burde dra seg til Droltedal, hele dritten. Dra til Droltedal. Det liksom et lite hint til de som kjenner historien. Bjørn Dahl, det jo stadig utsatt for disserne psykopatene sine overgrep. Hva er det de påstår? At han er skev i 74 timer, bytte på. De er jo helt syke. Hva mener du, Kosmos? Skriv dette i kommentarfeltet. Men kanskje man rett og slett bare nå skulle høre slutten av Mark Knopfler og hans Going Home. Ifra, jeg vet ikke om jeg sa det, det er en av de aller beste komediene jeg har sett. Local Hero. Det er vel egentlig bare vi gjeng der som er morsommere. Nei, Local Hero. Når telefonen ringer på slutten der. Jeg må si at jeg holdt på å le meg heller. Jeg må protestere det. Jeg vil sagt at Local Hero er ikke noe med i den fritidsfilmen. Ja, men det er jo sånn komisk anlagt opp da. Altså når telefonen ringer på slutt. Jeg lå. Fra galleriet. Jeg var den eneste som lå og sitte på galleriet. Resten av salen de var sånn, hæ? Hva er det han der på? Jeg tror ikke vi forstod filmen. For han er ustyrtelig komisk. Se Local Hero. Og så endre sier, det er en feel-good-film også, altså. Men her hører dere altså noe tema fra den filmen. Going Home. Skal vi starte den om igjen? Så dere får høre den helt fra starten. Jeg synes det. Nå starter man fra starten. Going Home. Med Mark Knopfler. Uten noe kontenteblyd eller noe forstyrrende lys.
Mark Knopfler, Going Home fra filmen Local Hero. Som Endre sa, egentlig er mer enn en feel-good-film enn en komedie. Men han er begge deler også, altså, men først og fremst kanskje feel-good. Ja, nå skal det i øyeblikk være pressekonferanse fra regjeringen om 3 minutter om koronasituasjonen i Norge. Jeg har akkurat hørt på tiltalen mot Nordtug, og de vil dømme han til 8 måneders ubetinget fengsel for å ha kjørt litt for fort og for å ha hatt, var det 6 gram med kokain. 6 gram med kokain, det får du vanligvis ikke noe særlig straff for. 6 gram, det er jo sånn typisk bare til eget bruk, og det ikke engang kokain blir så veldig hardt straffet. 6 gram hasj får du ikke noe straff for i det hele tatt. Kanskje en bot. Men 6 gram kokain er jo litt mer alvorlig enn hasj, men det er ikke noe, det er ikke noe som tilsier 8 måneders fengsel. Og så at det at han kjørte for fort, det er jo også noe du får en bot for vanligvis. Og så jeg vet ikke om det er noe de gjør siden det er Nordtug. Jeg har aldri likt Nordtug noe spesielt, så holdt på å si samme for meg, men det er ikke det. For du skal ikke godta så inderlig vel den uretten som ikke går ut over deg selv. Så jeg snakket jo mye om Jensen-saken når vi var på Medin. Det var tydelig at hun satt og hørte på sluttprosedyrene i Jensen-saken. Og nå har jo Høyesterett stadfestet 21 år fengsel for Jensen. For hva er det han har gjort? Jo, han har vært litt korrupt kanskje, fått bygd et bad. Han har kanskje bidratt til litt smugling av hasj. Men alt det er alt småtterier. Altså, korrupsjonsdommer, jeg kjenner jo en del korrupte mennesker fra statsforvaltningen, fra den tiden jeg jobbet som kontorbud, da fikk de jo videre det meste. Og det er jo de som har blitt dømt for korrupsjon også. Men det er ikke noe som er i nærheten av 21 år for et såpass lite pengebeløp. Og så hasj. Altså, han har jo fått en dom som tilsvarer et trippeldrap minst for litt korrupsjon og litt hasj. Det er helt på trynet, det der norske rettssystemet. Og så, på toppen av det hele, så ble han jo opprinnelig frifunnen på et av punktene av juryen. Men du vet, den rettskraftige dommen der, den dreit de i. De ville ikke ha juryet. Så de tok han om igjen uten juryet og dømte han. Det var klart altså, når de tar rettssaken opp igjen uten juryet, så det er klart at han ble dømt. Den opprinnelige rettssaken var for øvrig den siste saken i Norge med jury. Så nå er det ikke jury i Norge. Nå er det bare sånne psykopater, så politiet og sånne. Ja, så de er jo ikke, de er jo ikke gode mennesker, de som sitter der for å dømme oss. Så kan vi ikke påstå det. Ja. Nå begynner jo blitt pressekonferansen. Jeg vet ikke helt hva de skal ha nå i Norge, men mye strengere tiltak. Det begynner akkurat nå, og nå er klokka 1. Jeg skal følge med, og så tar vi og kommenterer det når vi ser på været, som vel er neste innslag her. Det er den erfaringen man har med politiet, at de bryr seg ikke om det du utsettes for. Det er ikke over, ikke på lenge enda. Ja, der sa jo Bent Høie noe så uten tvil er sant, at dette er ikke over, og det vil ta svært lange tid. Det skyer været vårt er heller ikke over, men vi tenkte oss å ta en tur oppe på denne sushien. Vi har jo fått med noen nyheter også, om Petter Northug blant annet.
Men Petter Northug, han har blitt dømt til 7 måneders fengsel. Han fikk 1 måned i tilståelsesrabatt. Så han har fått 7 måneders ubetinget fengsel. Været er, som dere ser, temmelig trist og grått. I forhold til mange andre plasser så skal vi ikke si at det er iskaldt. Men uten sol så føles det heller ikke noe varmt. Åh, nei, det er ikke noe glede med dette gråværet. Ikke lenger det er veldig lyst på, men bare... Men så er det sånn... Det er vanlig å si at det er lys i enden av tunnelen. Her er det jo ingen tunnel. Men det er kaldt, eller det er motvind? Ja. Men du kan si at i tillegg til Mercadona, så er det sushi i enden av bakken. Men nå skal ikke vi filme så mye. En galen mann uten maske. Vi tenkte jo en litt spesiell type sushi i dag, en sånn nudelsushi, er det ikke det de kaller det? Ja, nudelsushi og sånt. Nei, vi skal ikke lage oss en matvideoen en gang til i alle fall. Det er ganske smittesikkert dette her. Lokalet er jo folketomt, som dere ser. Vi har bestilt vårruller til forrett. De er svært gode. Og så har vi fått en sånn liten gratis starter. Det pleier de alltid å gjøre. Kommer med et eller annet som får friste oss til å kjøpe mer. Og det så jo nydelig ut. Morrullene også er jo av utmerket kvalitet. Ja, vi spiser jo ikke akkurat bare sushi, som dere ser. Her er det jo disse her steikte nudlene, som vi har veldig sansen for. Jeg lurer på om det er sånn mistelin-nudler de bare kjøper i butikken. Jeg tror de virker litt bedre enn det da. De er veldig gode. Uvanlig gode, vil jeg si, for jeg er ikke noen sånn nudelfan. Og så en sånn sterke, gode suppe. Så tok knekken på, jeg fikk en hostekule, det var jo litt flaut. Begynner å hoste her inne på en restaurant, det er jo ikke det mest populære for tiden, men suppen tok knekken på det. Så når vi ferger med dette, da tenkte vi først at vi skulle gå på sushi-biter. Men jeg tenkte at det var greit å bare avslutte denne videoen og rendre den nå. Så til slutt så skal vi spille enda et kutt ifra Phantom of the Paradise, den utmerkede Brian De Palma-filmen. Avslutter med Faust. Så jeg bare ønsker alle en riktig koronafri dag. I was not myself last night, couldn't set things right with apologies or flowers. Out of place is a crying clown who could only frown, and the play went on for hours. And as I lived my role, I swore I'd sell my soul for one love who would stand by me, give me back the gift of laughter, yeah. One love would stand by me, and after making love we dream a bit of style, we dream a bunch of friends, dream each other smile, dream it never ends.
I was not myself last night. In the morning light, I could see the change was showing. Like a child who was always poor, reaching out for more, I could feel the hunger growing. And as I lost control, I swore I'd sell my soul for one love who would sing my song, fill this emptiness inside me. One love who would sing my song, lay beside me while we dream a bitter style. Dream a bunch of friends. Dream each other's smile. And dream it never ends. All my dreams are lost, and I can't sleep. And sleep alone could ease my mind. All my tears have dried, and I can't weep. Old emotions, may they rest in peace. And dream, dream a bunch of friends. Rest in peace. And dream, dream it never ends. If you don't have any art, you're pretty much lost.